Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på IKT for lærere på Høgskolen i Østfold. Nærmere bestemt emne innføring i informasjon og kommunikasjonsteknologi. Det der var veldig langt, så fra og med nå så velger vi å bruke IKT-MOOC som navnet på dette studiet. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig på dette studiet. Med meg så har jeg et fantastisk team av flotte mennesker som med og skal gjøre denne studieopplevelsen god for deg. Sonja faglærer sammen med meg, og vi har også med Amar. Magnus Johansson, det to Magnuser her, sensor. Og vi har med oss et par veiledere, det Ole, Jeanette og Sima. Og de skal være tilgjengelige og hjelpe deg på veiledningen vår, som vi kommer litt tilbake til om litt. Opptak til IKT-MOOC får vi veldig mye spørsmål om, og her det litt forskjellig. Noen av dere har søkt opptak til studie IKT for lærere på 30 studiepoeng. Det dere som søkte før 1. mars på dette studiet. Dere har fått automatisk opptak både til studiet nå i høst, IKT-MOOC og IKT-PedMOOC til våren. Så det det store flertallet av dere. Dere har søkt fleksibelt opptak etter 1. mai, før 15. september. Dere har søkt dere inn til emne IKT-MOOC, og dere vil også kunne søke dere til IKT-PedMOOC hvis dere vil. Fleksibelt opptak, det starter 1. desember. Hvis du ikke har søkt til studiet, så kan du klikke på linken nederst på skjermen her, og så vil du kunne søke opp til studiet. Vi anbefaler veldig å prøve å verve en kollega og studere sammen med deg. Da har du en som kan være studievennen din, læringsvennen din i løpet av studiet. Så det mange som lurer på, hvordan kan jeg vite om jeg har fått opptak? Jo, du søker jo på den websiden vi så på forrige side, og så får du en e-post fra Høgskolen i Østfold med bekreftelse om studietilbudet. Du kan også vite det ved at du får en SMS. Det hvis du ikke har vært student på Høgskolen i Østfold tidligere, da får du en SMS om hvordan du oppretter brukernavn og passord. Og da kommer du til denne siden hvis du trykker på lenken i SMS-en. Man kan også skrive inn den adressen som står på toppen av skjermen her. Og da trykker du på gå til passordtjenesten, og da kommer du til denne siden. Og hvis du helt ny bruker, så trykker du nederst, som du ser i det venstre bildet her, på ny bruker. Og så kan du også logge inn med ID-portalen hvis du vil det i stedet. Og hvis du velger ny bruker og velger å få tilsendt en engangskode på SMS, som du ser på det midterste bildet, så skriver du inn denne engangskoden, og da kommer du inn til selve passordtjenesten vår. Og her skal du opprette det vi kaller for et feidepassord. Og det passordet, det ganske innfløkt, det skal bestå av en god del bokstaver, tegn og tall og så videre. Hvis du ser at hvis passordet her blir grønt, da det en indikasjon på at det et godkjent passord. Men jeg vet fra egen erfaring at man må ofte ha en del forsøk før man får et passord som akseptert. Om du har vært student på Høgskolen i Østfold tidligere og ikke husker passordet ditt, kan du også gå inn i denne tjenesten. Hvis du tror du husker passordet ditt, så kan du gå hit til denne tjenesten, nemlig på heofinstructure.com. Det nemlig her du finner selve kurset. Og hvis du trykker på emnet som heter LA101 IKT, hvis det tilgjengelig når du går på heofinstructure.com, ja, da har du fått opptaket og kan logge deg inn i kurset. Vi får mange spørsmål om hva pensum i dette kurset. Hva skal jeg kjøpe inn av bøker? Og svaret på det du skal ikke kjøpe inn noen bøker. Når du går inn i kurset vårt i Canvas, så får du presentert alt pensum. Både tekst, videoer, artikler og så videre, så finner du alt du trenger ved å gå inn her på heofinstructure.com. Dette jo et MOOC-kurs. MOOC, det står for Massive Open Online Courses. På norsk så kan vi oversette det til store skalerbare nettkurs. Og dette kurset skiller seg nok sannsynligvis ganske mye fra andre studier du har tatt tidligere. Her kommer det til å være et sted mellom 300-400 studenter i kurset,
Og vi må da nødvendigvis ha et litt annet læringsdesign, altså måten vi kommuniserer med dere og presenterer innhold til dere i dette kurset. Tidligere så har studentene vært veldig fornøyde på dette kurset, og vi skal gjøre alt vi kan for at du skal bli like fornøyd. Vi veldig stolte av over at de årene vi har holdt på, så det 95% av studentene har enten vært svært godt fornøyd eller fornøyd. Og det skal vi jobbe hardt med at du også blir denne gangen. Og noe annet som kanskje kan være greit å vite, det at dette nettkurset har en veldig høy gjennomføringsgrad. Det vil si at hele 75% av de studentene som starter, de går ut i andre enden med et vitnemål fra Høgskolen i Østfold. Men det ikke til å legge ut under en stol at det mye arbeid som kreves i dette studiet. Vi omtaler ofte IKT-MOOC som en digital grunnmur for din profesjonsfaglige digitale kompetanse. Det den grunnmuren du må bygge opp for å kunne bygge din profesjon som lærer ut som en digital kompetent lærer i dagens samfunn. Og du får mye digital kompetanse i dette kurset, men du får også veldig mye pedagogisk tilnærming i forhold til hvordan du skal jobbe i skolen. Men dette grunnmuren til det kurset som starter etter jul, som heter Pedagogisk bruk av IKT, som har kortnavnet IKT PedMOOC. Og for dere som enda ikke har søkt det, så det mulig å søke det fra 1. desember til 1. februar, etter du har fullført IKT MOOC. Som vi viste deg tidligere, så veldig mange av de tidligere studentene veldig fornøyde. Og hvorfor tror vi at også du vil bli en fornøyd student på dette kurset? Jo, for det første så det en asynkron nettkurs. Her det ikke du som må tilpasse deg timeplan til Høgskolen i Østfold. Her det Høgskolen i Østfold som tilpasser seg din travle hverdag. Men det viktig å sette av tid og planlegge når man skal studere i dette studiet. Her kan du jo studere overalt til enhver tid, men det viktig å finne den tiden til å studere. MOOC-studiene på Høgskolen i Østfold de består av 4 innholdskomponenter. Det er tekst vi faglærere har skrevet selv, og eksterne artikler og kapitler fra bøker. Så det oppgaver, og så det quizzer. Men det ikke minst videoer, og vi har lagt veldig mye vekt på videobasert undervisning i disse MOOC-ene våre. Og i IKT-MOOC som du skal ta nå, det over 400 undervisningsvideoer som du skal se deg gjennom. Og når vi har spurt studentene på tidligere kull, så svarer 80% av studentene at de svært godt fornøyd med bruk av video. Og som du ser så har det passet tidligere studenter. Det jo ikke sikkert det passer deg, men det har en stor potensiale for det. Men da må du på en måte lære deg litt om hvordan du faktisk studerer med video. Vi vil oppfordre deg til å bruke spole- og pauseknappen aktivt når du studerer med video hos oss. For pause, det kan du pause for å reflektere eller ta deg en tur ut for å hente en kaffe. Vi oppfordrer deg ofte til å studere sammen med andre, og da kan du pause og diskutere. Eller du pause kanskje for å ta dine egne personlige notater. Det som så fint, hvis du ikke fikk med deg noe jeg sier i noen av undervisningsvideoene, så kan du spole tilbake og se det om igjen så mange ganger du vil. Hvis det noe jeg snakker om så du kan helt holdent, så kan du jo trykke deg fremover eller kjøre opp hastigheten på avspillingen av video. På denne måten så kan du tilpasse deg til den læringsstilen og det tempo du bruker. Men i og med at mange ikke har prøvd seg på å studere med video tidligere, så anbefaler vi deg sterkt å tilegne deg det vi kaller for videobasert studieteknikk. I forkurset der har vi en egen film som du absolutt bør se, og der går vi gjennom studietips til hvordan bruke video på en god måte i din læringssituasjon her på IKT-MOOC. Tidligere studentkull rapporterer at dette studiet egner seg utmerket for egen studieframgang, altså at du studerer enten sammen med andre eller alene uten nødvendigvis å snakke så mye som meg som svagansvarlig eller veilederne våre.
Så veldig mange, hele 97% faktisk, de rapporterer at dette funker alldeles utmerket for deres studiesituasjon å lese, se video, gjøre oppgaver og gjøre kvisser som kurset er bygd opp av I det vi kaller for læringsdesignet I dette kurset. En klar anbefaling fra oss, det å se videoer sammen med andre og jobbe sammen med andre. Og noe av grunnen til det, det at når du studerer alene på nett, så du veldig alene. Når du lurer på noe, hvem skal du spørre? Da det veldig greit å ha noen å jobbe sammen med. Og så det ofte lett å prokrastinere, det vil si å utsette ting. Så hvis du forplikter deg overfor en medstudent at dere skal diskutere eller gjøre oppgaver sammen, så det mye mer behagelig og pusher deg mer fremover hvis du har avtaler med andre studenter enn du bare skal studere mutters alene. I forkurset så har vi faktisk to oppgaver, og en av oppgavene som ligger I forkurset, den går på hvordan du har tenkt å studere. Og der har vi også en sånn liten datingtjeneste for å hjelpe deg å skaffe deg en læringsvenn. Så hvis du for eksempel ønsker å jobbe på kvelder fra klokka 10 til 12, så kan du på en måte legge ut en læringskontaktannonse I et diskusjonsforum eller skrive det I Facebook-gruppa vår. Eller hvis du vil studere på søndager og bare den tiden tilgjengelig, så du ute etter noen andre som kan på en måte studere etter de tidene som passer for deg. Hvis dere lokalisert geografisk sammen, så det selvfølgelig fint å kunne møtes sånn fysisk, men de aller, aller fleste på dette kurset, de samarbeider med videomøteverktøy som Teams og Zoom og så videre, som ligger gratis tilgjengelig for dere gjennom Høgskolen I Østfold. Ellers I dette forkurset så det viktig at du ser forkurset som en formell modul, for her det mye av kjørereglene for kurset som vi går gjennom. Og du kommer veldig snart til å begynne å stille spørsmål hvis du ikke har vært gjennom forkurset. Og jeg vil spesielt stresse dette med GDPR, altså personvern. Vi bygger veldig nå på å styrke personvernet, og det fordi at det et stort krav ute I samfunnet og Skole-Norge på at vi må passe på at det gjort såkalt ROSA-analyser, og det finnes databander-avtaler og masse sånt. Det lærer du mer om I forkurset, og helt essensielt I forhold til når du skal bruke digitale verktøy med dine egne elever. Alle som bestått videregående skole kan bli studenter på IKT-MOOC. Så har du noen kollegaer rundt deg, gå og spør, har du ikke lyst til å bli med og bli student? For da kan vi studere sammen dette semesteret. Og vi har fleksibelt opptak, som sagt, helt fram til 15. september. Studieavgiften som gjelder for alle studier på Høgskolen I Østfold, som 800 kroner, den må du betale. Men utover det så studiet gratis. I forhold til mange andre nettkurs som koster mange penger. Har du fått opptak til studiet allerede, så ser du jo innholdet inne I Canvas. Hvis du lurer på om du skal søke dette studiet, så kan du gå til bit.ly, IKT-MOOC Open, så finner du en åpen versjon av dette kurset som du kan se på innholdet. Den kan du også bruke ettersom du ferdig student, hvis du vil bruke noe av innholdet på å kompetanseheve dine kollegaer, eller dine elever, eller noen I familien for eksempel. Det viktig å huske på at du går inn på studentweb så raskt som mulig og godkjenner studieplassen din og semesterregistrerer deg. Der går du inn og så semesterregistrerer deg, og da har du først da fått en studieplass sånn formelt på Høgskolen I Østfold. Eller det ikke helt riktig. Her inne finner du også mulighet til å skrive ut regningen på studieavgiften, og den må du også betale før du formelt har studieplassen på Høgskolen I Østfold. Et spørsmål jeg ofte får, det hvor mange timer I uka må jeg studere på dette kurset her da, Magnus? Og svaret mitt først og fremst, det et normert studium på 20 timer per uke. Det det staten har bestemt at en student skal studere når den studerer 15 studiepoeng. Men så avhenger det selvfølgelig svaret på det spørsmålet, avhenger veldig av forkunnskapene dine. Hvor mye kan du fra før? Og
Det avgjør da hvor lang tid du kommer til å måtte bruke på å løse oppgavene. Hvis vi ser på statistikken fra sist semester, så ser vi at det store flertallet bruker et sted mellom 4-11 timer. Så er det noen superresere, noen få som bruker enda kortere tid, og så er det noen som også trenger litt mer tid enn som så. Og så vil jeg si til alle dere gutta at ikke overvurder egne ferdigheter. Strykprosenten var enormt mye større på gutter enn på jenter på sist gjennomføring av IKT-MUK. Og det tror jeg har noe med at gutta slår seg selv litt på skuldra og sier at dette her jeg god til, vet du. IKT, det kan jeg. Men en utfordring, spesielt til gutta, jobb målrettet og bevisst med dette her og ikke overvurder egne kunnskaper. Selv om vi har en oppgave her i Word, og du har brukt Word i hele ditt liv, så kan det kanskje være noe nytt å lære her også inne. Så les oppgavene godt og se videoene i kurset er mine tips til alle, både gutter og jenter. Noen viktige datoer i kurset, 15. august, da er vi liksom formelt i gang, og da er det alle kluter til, både på veiledning og oss fagansvarlige, til stede i disse forskjellige veiledningsforanene vi har. Så er det viktig å få med seg at aller siste frist for å levere eksamen, det er 15. november klokka 14.00. Utover det er alle innleveringsfrister klokka 23.59 på søndager som vi skal komme til om et lite øyeblikk. Eksamen, den er på 15 studiepoeng. Dette er en mappebeeksamen. Og alle komponenter i denne mappeeksamen blir vurdert til bestått, ikke bestått. Det er ikke noe slutteksamen etterpå. Så det du gjør fra første oppgave, det er faktisk eksamen. Underveis i hver modul så får du også en multiple choice test til slutt, og den skal også bestås med 80%. Og alle oppgavene må være bestått for at hele kurset skal være bestått til slutt. Underveis i hver modul så får du cirka 5 og 5 multiple choice spørsmål. Og de er ment for deg å på en måte kontrollere, har jeg lært det som er forventet at jeg skal lære så langt? Når du svarer på disse her, så er de selvfølgelig helt frivillige, men det er lurt å gjøre de. Hvis du svarer riktig, så får du vite at svaret er riktig. Hvis du svarer feil, så får du vite at svaret er feil, og du får vite hvorfor svaret er feil. Hvis du ikke svarer det riktige, så får du heller ikke vite det riktige svaret. Til slutt i modulen så vil du få en sluttest, som er en samling av et utdrag av de multiple choice-testene du har hatt underveis. Noen moduler har 10 spørsmål, andre har 20 spørsmål. Du skal ha 80% riktig til slutt, og du kan prøve hvor mange ganger du vil. Du har en tidsbegrensning på 10-15-20 minutter eller noe sånt på å gjennomføre dette her, og du kan ta den altså så mange ganger du vil, og det er den beste gjennomføringen din som registreres i karakterboka di i Canvas. Og det kommer kanskje overraskende på noen at mange av studentene faktisk synes dette er veldig bra. Hvis du titter på skjermen her nå, så ser du til venstre, så ser du hva studentene i tidligere kull synes om disse multiple choice spørsmålene som kommer an 5 og 5 underveis i hver modul. Og så til høyre kan du se hva studentene synes om disse sluttestene som er i kurset. Vi mener at vi bruker multiple choice på en ganske genial måte i dette kurset, selv om multiple choice ellers har en ganske dårlig rykte i høyere utdanning. Her kommer et veldig, veldig viktig tips. Jeg har satt opp et forslag til progresjonsplan for deg på IKT-MUK. Og erfaringsmessig så er det veldig lurt å følge denne progresjonsplanen. Så hvis jeg skal gi deg en innsalg på hvorfor det er så lurt å gjøre dette her. Jo, det er nemlig sånn at hvis du gjør modul 1 i løpet av uke 34, så vil vi i løpet av uke 35 gi deg en tilbakemelding på oppgaven du har levert inn. Og så viktigst av alt, hvis du får underkjent en oppgave,
Da forklarer vi deg hvorfor du har fått underkjent den oppgaven, og du får en mulighet til å levere den på oppgaven på nytt igjen før 15. november. På den måten så har du på en måte et sikkerhetsnett som hjelper deg å passe på at du ikke stryker til eksamen. Det kan godt hende at vi retter flere ganger, men du har ingen garanti for det. Så hvis du ønsker å ha en garanti for å få en tilbakemelding før endelig eksamen, så er du nødt til å følge den progresjonsplan vi har satt opp. Og et annet tips, det er å prøve å ligge litt i forkant, for det kan se uforutsette ting i løpet av en høst eller semester. Så mitt tips er prøv å ligge en uke eller to i forkant, hvis du klarer, og så får du hele tiden med deg denne her gullrota med at du får fortløpende tilbakemelding av oss. Erfaringsmessig så ligger ca. 60% av studentene, de følger den progresjonen der. Og så er det 10-15% av studentene kanskje, som velger å gjøre ting i sitt eget tempo. Og hva med de resterende? Jo, det er de som ikke klarer å bestå studiet. 25-30% består jo ikke studiet, og det ser vi ganske tidlig i studiet, er de som ikke følger progresjonen. For i dette kurset er det veldig mye å gjøre, og hvis du utsetter for lenge, så blir det på en måte for mye å ta igjen til å rekke den endelige eksamensfristen 15. november. For dette kurset, det inneholder, hold deg fast, hele 56 oppgaver du skal levere. Og det kan virke helt overveldende til å begynne med. Men da vil jeg si tilbake igjen, husk på, det er beregnet at du skal bruke 20 timer per uke. Gjennomsnittet av studentene på tidligere kull rapporterer at de bruker 4-11 timer i uka når de studerer. Men det er en ting som helt klart, dette ikke billigkjøpte studiepoeng. Men til gjengjeld så får du en veldig god digital kompetanse når du ferdig. Vi legger veldig mye opp til practice what you preach, altså vi lager mye praktiske oppgaver som skal være veldig lik lærehverdagen din der ute. Så det går litt sånn fra hånd til munn, altså noe du lærer på IKT-MOOC, denne uka kan du bruke allerede neste uke, forhåpentligvis i dine egne studier. Men det er mye å gjøre, det er det ingen tvil om. Alle oppgavene i kurset leveres i Canvas. Og underveis i modulene, mens du klikker deg gjennom modulene, så vil det være sånn at du leser en side, og nede til høyre så klikker du neste, og så går du til neste side igjen. Og da kommer tekst, pensum, videoer og så videre, oppgaver, quizzer. Og så kommer du altså til oppgaven, og da trykker du på innlevering. Du kan også gå til venstre borte i Canvas, og trykke på oppgaver hvis du vil levere oppgaver. Men jeg tror de fleste vil gjøre oppgavene etter hvert som de klikker seg gjennom hver enkelt modul. Og for ordens skyld, Canvas, det er vårt LMS, som du vil høre mye, det er Learning Management System. Det er der vi har innholdet, det er der vi fører diskusjonene, og det er der du leverer oppgavene i dette kurset. Og igjen, heofinstructure.com logger du inn på med ditt feide brukernavn og passord for å få tilgang til innholdet i IKT-MOOC. I Canvas kommer du også til å finne såkalte kunngjøringer øverst på forsida og infofilmer. Sånn cirka en gang i hver 14. dag, ish, når det er nødvendig, så kommer jeg med korte, praktiske informasjoner for deg og studiet ditt. Jeg kommer ikke til å lage alt for mange av det, men de få jeg lager, som er på 2-3 minutter, de er det veldig, veldig viktig at du ser, for de inneholder da essensiell, viktig informasjon om det som har skjedd, og hva som kommer de neste ukene. Så det er å anse som obligatorisk kunnskap etter 24 timer, når jeg har sendt ut en sånn informasjonsvideo, som jeg legger ut både som kunngjøring i Canvas, og akkurat den samme legger jeg også ut i Facebook-gruppa. I dette kurset får du ikke lov til å stille personlige spørsmål til oss veiledere og faglærere på e-post, på melding på Canvas, på melding på Facebook. Det høres kanskje litt kynisk ut, men det skyldes rett og slett at vi som har så mange studenter som vi har i dette kurset, vi må lage skalerbare løsninger. Så vi vil at hvis du har et spørsmål om noe knyttet til noe av det faglige innholdet i kurset, så vil vi at du skal gå til en av de 11 diskusjonstrådene du ser på skjermen nå. Har du spørsmål til modul 1, så stiller du spørsmålet i modul 1. Har du spørsmål til modul 2, så stiller du det spørsmålet i modul 2.
Det du gjør at du går inn, så leser du hva andre har stilt spørsmål om tidligere, og så eventuelt, hvis det ikke svart tidligere, så det sånn at da går du inn, og så skriver du spørsmålet ditt, og så skal vi prøve å svare ganske så raskt. En annen ting som greia, det at når jeg svarer på dette her, så kan jeg allerede fortelle dere nå at jeg dyslektiker. Det kommer dere sikkert også til å vite underveis i studiet, for dere kommer til å oppleve en del skrivefeil, dessverre. Men jeg kommer veldig ofte til å bruke videofeedback på spørsmålene deres når dere stiller det inne i Canvas, rett og slett fordi jeg enklere for meg som dyslektiker å svare dere med en videofil enn å skrive en lang utgreiing på spørsmålene dine. Vi har også en Facebook-gruppe, og den Facebook-gruppa vil jeg anbefale dere å gå inn i. Der kan dere stille generelle spørsmål om studiet. Og da svarer kanskje en medstudent eller noen i veiledningsteamet. Hvis du ikke vil være på Facebook, så får du gjerne stille de spørsmålene som du har generelt om studiet i den diskusjonstråden som heter generelle spørsmål inne i Canvas. Og vi har også mulighet til å sende e-post. Jeg vil at dere skal gjøre det så liten grad som mulig, men hvis det ikke passer seg å stille et spørsmål i et felles område, så kan du få lov til å sende en e-post til ikt.mook@hioff.no. Og da leser alle som i teamet og prøver å svare deg. Hvis det et spørsmål som vi tror alle lurer på, så limer vi det ut i diskusjonsforumet, og så sier vi, fikk spørsmål om sånn og sånn, svaret sånn og sånn. For det som regel flere enn du som lurer på det spørsmålet som du har akkurat nå i dette studiet, fordi at veldig mange på samme sted til samme tid. Og så kommer rosina i pølsa dere, fordi at nå hørtes allting veldig strengt ut og vanskelig og så videre. Men fortvil ikke. Vi har 25 timer i uka med videoveiledning som der bare for å hjelpe deg. Der hjelper vi en og en student med de problemene som de måtte ha. Og legg merke til veiledningstidene. Vi har hver dag fra mandag til fredag en veiledningstjeneste som åpen fra 11 til 1. Og så har vi fra søndag til torsdag har vi en veiledningstjeneste også på kveldstid fra klokka 18.00 til 21.00. Det du gjør, det at du går til whereby.com/hioffmook. Du skriver inn den adressen i en nettleser, og så trykker du enter, og så sier du ja til at datamaskinen får lov til å bruke mikrofon og webkamera. Hvis det kø, så trykker du på bank på, og så vil vi hjelpe deg så fort det ledig plass. Som regel så det nesten eller ingen ventetid. Men tett opp til store innleveringer, typ søndag kveld, kan det hende at det forekommer litt ventetid, og da det bare å smøre seg med tålmodighet. Dessverre så har vi ikke noe system for å fortelle deg hvilken plass du i køen. Men en ting jeg må si veldig, veldig, veldig klart. Mange kvier seg litt på å gå inn på denne veiledningstjenesten første gangen. Og det veldig dumt å gjøre, fordi at den veiledningstjenesten, den der bare for å hjelpe deg. I dette læringsdesignet som asynkront på nett, du kan studere når du vil, så hva skjer det når du kommer opp med et spørsmål som du ikke klarer å svare på? I vanligvis så ville du stilt læreren dette spørsmålet i klasserommet. Men nå har du ikke noen å spørre. Jo, du har det. Du har oss 25 timer i uka, og da vil vi anbefale deg i stedet for å sitte og være frustrert og ikke finne ut av dette her, oppsøk veiledning. Vi har ofte hørt fra studenter sånn halvgått løp at å, så dum jeg var at jeg ikke gikk inn og brukte veiledningstjenesten tidligere. Da blir jo livet så mye, mye enklere. Og det mye mindre frustrasjon når du får hjelp når du trenger det, enn å sitte og grunne på det. Så i stedet for å oppsøke hjelp av kollegaer, venner, familie og så videre, bruk oss, vi kan oppgavene, og vi her bare av en grunn, og det for å hjelpe deg. Så stor, stor oppfordring, ta i bruk veiledningstjenesten, det vil gi deg en bedre studieopplevelse på IKT-MOOC. På veiledning så kan vi hjelpe deg med
alt du har av spørsmål, unntatt dette med brukernavn og passord. For på veiledning, der kan vi dele skjerm og så videre, men det forutsetter at du har brukernavn og passord. Så hvis du ikke har fått på plass det, har du noen feil med brukernavn og passord, så har vi noe som heter IT-vakt på Høgskolen I Østfold. Så du ser muligheten til å sende e-post og telefon her, hvis du ikke får brukernavn og passordet til å fungere. Alle spørsmål utover det, det går til vanlig veiledning. Og det glemte jeg litt å si, dette som så fint med videoveiledning kontra telefon, det jo at du kan dele skjerm. Du kan dele skjerm, vise oss problemet ditt, og så kan vi si, klikk der, gjør der, sånn, sånn. Det gærent på grunn av jeg ser på skjermen din nå at det sånn og sånn. Det en veldig praktisk og god måte å drive IT-veiledning på gjennom veiledningstjenesten og whereby.com/hiofmook. For å studere IKT-MOOC så trenger du en god datamaskin, og vi får ofte spørsmål om hvilket utstyr trenger du. Jeg kan jo si det sånn at min klare anbefaling det å skaffe deg en PC. Og den PC-en den bør være av nyere dato med typ Windows 10 eller Windows 11 operativsystem på. Og så sier du, ja, men jeg har jo en PC som sånn og sånn. Det generelle svaret vårt det at hvis den eldre enn 4 år, så duger den egentlig ikke. For da den litt for treig. Og så det så mange nyanser, kanskje du kjøpte en veldig dyr PC for 4 år siden og så videre. Så en måte å gjøre, begynn å gjøre oppgavene og føle om det et problem at datamaskinen jobber for sent. Og eventuelt kjøp en datamaskin utover semesteret. Men hvis du vil ha et problemfritt studium, så det faktisk veldig lurt å skaffe seg en god datamaskin. Hvis du lurer på spekk og sånne ting, på denne her bra nok og så videre, så gå inn på veiledningstjenesten vår, så kan du vise frem det du har tenkt å kjøpe, så skal vi svare deg etter absolutt beste emne. Mange av dere har en jobb-PC, for statistikken sier at 70-80% av IKT-MOOC-studentene lærere I jobb. Og da har dere en jobb-PC. Problemet med den det at mange av dere ikke har administratorrettigheter til å installere programvare på den datamaskinen. Så du må på en måte enten må du gå til IT-ansvarlig på skolen eller I kommunen eller fylkeskommunen og spørre om hjelp til å installere de programmene du trenger. Eller så må du prøve å få tilgang til brukernavn og passord. Dette ofte en veldig stor utfordring. Og en annen stor utfordring det at mange av dere har allerede tilgang til Office 365. Men på grunn av GDPR så må dere bruke Høgskolen I Østfold-kontoen deres I forhold til personvern altså på alle de oppgavene dere leverer. Og det blir ofte mye krøll når du har jobbkontoen din og Høgskolen I Østfold-kontoen din. Vår klare anbefaling, om mulig, det å opprette en ny egen profil på datamaskinen din, der du gjør alt som har med studiearbeid å gjøre. Og så kan du gjøre alt som har med den vanlige jobben din og privatlivet ditt I den gamle. Dette hjelper vi deg også med å få til på veiledning. Dette for å skape minst mulig frustrasjon. Men dette på GDPR, det tar vi veldig alvorlig, så du må gjøre oppgaver på vår Office 365-konto, og ikke din private eller den du har I forbindelse med jobb. Mange har jo noe annet enn en PC. Noen har Mac, iPad, Chromebook og så videre. Jeg vil si det sånn at dette studiet laget, og eksemplene som vi ofte bruker, det fra PC. Men du velkommen til å bruke hvilken som helst annen digital dings. Av og til så vil du få noen problemer, andre ganger så vil det gå alldeles utmerket. Du må nesten prøve deg fram. Men jeg kan si det vel som nesten helt sikkert at en eller to ganger I løpet av studiet så må du sannsynligvis låne deg en PC for å gjøre noen av oppgavene. Det sånn at vi prøver stadig mer å lage oppgaver slik at du kan gjøre det på alle typer enheter. Men noen steder kommer vi for kort I forhold til dette. Igjen har du konkrete spørsmål om dette, kontakt veiledningstjenesten vår. Som student hos oss så får du gratis tilgang til Office 365. Det vil si altså Word, Excel, PowerPoint, OneNote og så videre. Så når du logger inn på portaloffice.com, som du ser på skjermen her nå, så vil du finne mulighet oppe I høyre hjørne til å installere Office-pakka 5 ganger på hvilken som helst device.
Og da du sikker at du har de nyeste versjonene av Word, Excel, PowerPoint, OneNote, som du trenger for å løse oppgavene i dette kurset. Har du problemer med installasjon? Ja, hva var det jeg sa? Kontakt veiledning. Vi har en liten pedagogisk programvarepakke som du finner helt i starten av kurset. Det ikke veldig mange programmer som ligger i den, og den kan være greit å installere, og den finnes dessverre bare til PC. Bruker du en annen type enhet, kontakt veiledning om det også. Så til slutt, GDPR. Som student hos oss har jeg allerede sagt at du har Microsoft-konto hos oss. Det jeg ikke har fortalt så langt, det at du også har en Google-konto. Når du kommer til en tjeneste på internett, ta for eksempel Padlet, så må du opprette en bruker, eller koble det opp til en eksisterende bruker. Og da vil vi at i alle sammenhenger du oppretter en ekstern bruker ute på internett, så skal du bruke Høgskolen i Østfold Google-kontoen din. Det det samme brukernavnet, samme e-posten som du bruker i alle andre sammenhenger på Høgskolen i Østfold. Fordi det sånn at vi forpliktet overfor deg og skulle kunne veilede deg hvordan du sletter innhold du har laget i kurset. Og da vi helt avhengige av at du har brukt din Høgskolen i Østfold bruker når du oppretter kontor og gjør oppgaver på internett. Når sensuren ferdig, så står du helt fritt til å slette alt du har laget i kurset, men det må du gjøre innen 2 måneder etter du ferdig som student hos oss. Så det veldig mye fokus på hver enkelt oppgave inne i modulen også, som hele tiden terper på dette med GDPR. Og det virker kanskje litt maset av og til, men vår eneste hensikt det å ta vare på personvernet ditt. Og at du skal kunne ta vare på personvernet til elevene dine på en god måte. Og slik at hverken du, arbeidsgiveren din, kommer i trøbbel i forhold til at man har gjort noe på en uriktig måte. Og da det greit å være trygg i arbeidet sitt, slik at man ikke gjør noe ulovlig i forhold til personvernet med sine egne elever. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg hjertelig, hjertelig, hjertelig velkommen som student på Høgskolen i Østfold. Og nok en gang terping til slutt, 2 gode tips. Det ene, studer sammen med andre, og 2, bruk veiledning for det det verdt. Håper du får et godt semester sammen med oss.